Og denne vinteren her, så har gått rett inn på hjertet til oss alle sammen. Og til millioner av TV-seere. Og hit kommer da en person direkte fra VM på ski. Og som sagt har høstet både medaljer og ære. Og vi har ingen ringere enn... Hva skal du si selv? Hva heter du? Og så er det rart at vi åpner her, at nå driver vi inn i Terningen Arena, og så har du drevet inn i Holmenkollen, og så har du drevet å gjemme deg litt i tåka. Hvor gjorde du det? Nei, vi har hatt veldig og veldig mesterskap, da. Vi prøvde seg at vi kunne gjemme oss i tåka, men det er jo noen fine konkurranser vi ikke har. Ja, uansett så har du i løpet av vinteren, du har oppnått mange bra resultater. Hvor mange World Cup-seier er det du har? Men det er nære etter å ta noe til. Ja, jeg tror det. Vi har en konkurranse til neste helg, og det er jo min andre hjemme, så det gleder jeg meg for til. Ja, for hvis vi ikke vet det, så er jo Viggo halvt norsk og halvt finsk. Men det er bra forhold rundt på Lillehammer, der du kommer fra. Der er det veldig fint. Jeg må si at jeg imponerer meg med trøkket som er i hallen her, men vi snakket på at det var bra trøkk i Kolden, men det blir laget mer liv her. Ja! Her er det veldig bra, men det var artig å komme hit. Ja, og så er det sånn da, du bor vel mest i Kroppertom, altså holdt på sin sted hele vinteren. Kanskje vi får alle forekere også. Hvordan er det dere samler dere der? Er det vel bare gutter da? Det er Klara-lag på tur. Og det går bra? Ja, vi koser oss. Det er mye gode venner på tvers av nasjoner. Og, ja, det er trivelig å dra rundt og konkurrere med kompisen. Og du skal vite, Viggo, vi her i Elverum, vi fryver oss med deg og håper at du skal ha all mulig framgang i kombinert sport. Tusen takk. Og så er det... Ja, da må vi ta på hunden, kom igjen nå! Vi starter på fyr der! Vi starter på fyr! Ja, kom igjen! Og vi tar to runder, her! Og vi fortsetter en runde til! Hjertelig takk, folkens. Og så er det da sikkert det en årsak til at det du har kommet og besøkt oss, Viggo. Og det kan du sikkert tenke på. Det er da sånn at jeg, sammen med min arbeidsgiver, som også setter en jobber hos, Bostrup på, Medical Equipment, så har vi startet her noe som heter Mikroformen. Det er da sånn at vi har en del starter som bedrifter kan velge å gi inn til Mikrofondet. Og så er det da til lag og foreninger som kan søke etter å få et førstehjelpskurs og en hjertestarter. Jeg føler meg veldig privilegert som får lov til å gi ut den førstehjelpskunnskapen som Blodstrupen sitter på. Og i dag så har vi fått en søknad fra Elverum Turbeforening, og det er en glede å kunne gi et førstehjelpskurs, motivasjonskurs, samt en hjertestarter til Elverum Turbeforening. Og da blir det om at representanten av Turbeforeningen kommer fram. Jeg tror det er Erik Bekken som skal ta imot premien, og en av to som har drevet.